Hei, jeg heter Steffen. Jeg er ny produktutvikler i Stormberg, og i dag vil jeg fortelle litt om noen av nyhetene våre som har kommet. Og her kan dere se Sum Boot, som er en vintersko for barn, som går fra størrelse 29 til 35. Det er et veldig fint alternativ til tangenskoa som dere kjenner. Og den er god og varm, og funker veldig fint til hverdagsbruk. Den er glidelås på sidene, som gjør at den er enkel å få på. Den er lisser og flotte detaljer. Så går vi videre fra Sum, som er en orangosko, over til Stormberg-varene. Og da vil jeg gå gjennom støvler, som er alltid det beste alternativet hvis du skal utsette deg for beina for mye vann, slaps eller myr. Og da har vi den første enkle støvlen som dere kjenner, som er en helt basic gummistøvel, som er som den er. Eller så har vi da en neoprenstøvel, som er en del varmere, også ganske fleksibel og komfortabel, som er ganske mye bedre på beinet. Og så er vi over på de isolerte variantene, hvor vi har en god isolert støvel, som dere også kjenner til, med mykt fôr. Og så har vi vår nyhet, som er egentlig ganske lik denne, litt lettere, og den har ullfôr som er enda varmere og enda bedre. Og den har også ganske god slidstyrke og TPR-belegg, som gjør at den er ganske holdbar. Samtidig så har vi denne her til slutt, som er den superlette varianten med porøst evaskum og ullfôr inni, som gjør at det er den aller varmeste støvlen vi har. Heisan, nå skal vi fortelle litt om en ny sko som kommer. Og den heter Vinterspor, og dette blir jo en slags storebror til Tana og Tanafjord som vi hadde de før. Og dette er jo da en sko med litt høyere skaft, og det er ullfor, så den er ekstra god og varm. Men som du ser så kan den snøs litt, så det er greit å være obs på. Det er en vanntett sko med godt grep. Og det er en av de varme, gode vinterskoene vi har, som passer ypperlig til snø. Hei, vi har Osterøy som i rosa farge, men nå vi skal få som ny farge. Ish. Og det er veldig fint, for vi får også en ny sko, som er en litt lavere sko enn Osterøy. Det er den er like varm, eller kanskje varmere, for den er enda mykere inni. Og så har han litt annet utseende på grunn av denne veluraktige kanten som man har. Alle disse støvlene har jo uttakbart trekk, som dere kjenner, og passer seg ypperlig til vinterbruk. Den kommer jo da i denne beige fargen.